Se på ballen! Snu, Emil! Se på ballen! Kom igjen! Hold på! Hold på! Hold på! En gang til, Emil! En gang til! Bra, Emil! Bra jobba! Snu, Mats! Mats, du må følge med! Kom igjen, Victor! Kom igjen, Marius! Jobb på ballen! Flott! Tydelig! Jobb etter, Emil! Bra! Foran målet! Det er bra jobb, Emil! Se fremover, Victor, etter medspiller! Ja, flott, Victor! Kom her! Bra! En gang til! Det er bra forsøk! Litt lenger frem! Oi! Nico! Det er bra jobb, Emil! Men nå da, er det 6? Ja, nå sånn, 5 eller 6. Det er bra! Du husker ikke farta? Kom igjen, nu! På Nikolaj! Det er bra! Første kampen mot Snor. Det er bra å blokkere! Jon, er ikke der heller! Nikolaj, stå der, Nikolaj! Stå der! Litt lenger frem, Nikolaj! Du har nok en gang... Presse, Nikolaj! Det er bra! Nå er du snart ferdig, så du har... Tiden er ute.
Opp, der er du ferdig.